der hjemme, er det ikke rart at vi ikke skal møtes på søndag i kirken? Det synes jeg. Men så tenkte jeg litt til. Man må jo ikke til kirken for å ha gudstjeneste. Gud er jo der vi er, og vi kan høre fra ham, snakke med ham og lovsynge ham akkurat der vi er. Kanskje dette er muligheten du kan ha for å være møteleder, taler og lovsangsleder selv. De siste ukene har vi fokusert på fortellingen om hvem Jesus er. Og du kan, hjemme hos deg, ha ansvar for denne helgens gudstjeneste. Vi pleier å forberede en god del for en gudstjeneste her i kirken. Og her er noen tips for hva vi gjør. En lovsanger finner sangene vi skal synge sammen. Og nå kan du for eksempel finne to sanger som dere kan synge. Spotify eller YouTube kan hjelpe deg med band og de du vil synge sammen med. Syng med til Alt på hodet, eller For så langt, som er en lovsang, eller en sang du liker ekstra godt. Så kommer talen. Da kan du tenke ut hvilken Jesus-historie du liker ekstra godt, og gjenfortelle den. Og så kan du si litt om hvorfor du liker akkurat den historien. Da gjør du noe av det en taler gjør. Og så ber vi. Og denne uken er det kanskje fint å be for de som er syke eller ensomme. At Gud er med dem. Og minner oss på å sende meldinger, ringe eller gjøre noe som er godt for det andre. Og at vi kan be for landet vårt, at Gud leder våre lederes tanker til gode valg og avgjørelser som påvirker oss alle sammen. Og så gleder vi oss til å kunne møtes igjen i kirken. Og imens feirer vi gudstjeneste der vi er. Vi ønsker deg bare godt. Gud velsigne deg!